Godtfolk. Godtfolk, kjære venner. Det er en stor glede nok en gang å kunne ønske velkommen til ungdomspartilederdebatt her første dag av Arendalsuka. Det er en av de tradisjonene vi har hatt helt siden vi startet for 5 år siden, at ungdommen og ungdomspartilederdebatt er viktig. Ikke bare det fremtidens toppolitikere vi ser her i panelet, men det er også kraftige debatter der man er litt frekkere, litt kvikkere og tør å si litt mer enn det de voksne politikerne tør. Og derfor er det også en fordel å være til stede, og derfor er det også så morsomt at så mange av dere alltid er her og kommer tilbake. Og det er jo en kamp mellom partier, ungdomspartier, som det er en kamp mellom de voksne partiene. Og sånn skal det være. I år har vi vært så heldige at vi har fått demokratiets aller fremste forsvarer til å åpne denne debatten. Ungdomspartilederdebatten er viktig også for å forankre demokratiet i stadig nye generasjoner. Og vi har vært så heldige i år å få stortingspresident Olemic Thommessen til å hilse ungdomspartilederdebatten og si noen kloke innledende ord. Vær så god, Olemic. Ja, takk. Takk, Øystein, for tilliten til klokskapen. Dette er jo sikkert en vakker oppvarming for alle dere som kom for å møte ungdommen, i alle fall. Dette er, tror jeg, Arendalsukas aller, aller viktigste arrangement. Det er den viktigste debatten. Og det er fordi man allerede i starten av uka viser hvordan fremtidens demokrati skal ivaretas. Ungdomspartiene er utrolig viktige i så mange sammenhenger for å videreføre et demokrati som vi i vårt land er veldig glad i. Aller flest i Norge synes at styresettet vårt er ganske bra, og det er en fantastisk ting som vi ikke deler med alle land i verden, eller som vi ikke deler med alle befolkninger i verden. Vi har gjennom 200 år klart å bygge opp en politisk kultur som er anstendig, som appellerer og som ligger nær oss som befolkning. Vi som sitter på Stortinget har en bred kontaktflate mot befolkningen, og befolkningen det er en lav terskel inn til oss. Det tror jeg er en stor og viktig kvalitet ved vårt demokrati. Vi ønsker en bred deltakelse, og vi ønsker at norske borgere, norske samfunnsdeltakere, skal se på seg selv som deltakere i et deltakersamfunn, i et deltakerperspektiv, i noe som ikke er et dem og oss samfunn. Men vi lever altså i en tid hvor ting endrer seg fort. Vi lever i en tid hvor vi ser at demokratiet utfordres i mange land, og det skrives bindsterke avhandlinger om hvorfor. Det kan man bare spekulere over, men jeg tror i alle fall at vår evne til å fornye demokratiet vårt er helt avgjørende for at også veldig mange av dere, som jeg ser er stort sett unge mennesker, at dere om kanskje 30 år, 40 år, skal kunne si at vi lever i et land der vi føler oss som deltakere, der vi føler oss hjemme, i et demokrati der vi stoler på at vi har en mulighet til å delta, til å påvirke, til å bygge et land som skal være bedre i morgen enn det det var i går. Dere er de som skal rekruttere til politikken. Dere er de som finner de nye politikerne av i morgen. Dere er de som mestrer den digitale arenaen, de nye debattformene. Dere er de som har ansvaret for å styrke kvaliteten i hvordan vi har en god meningsutveksling, hvordan vi har kvalifiserte meninger. Kort og godt, dere er de som bygger demokratiet av i morgen. Det synes jeg vi skal være stolte av, at vi har en sterk ungdomskultur også i de politiske partiene i Norge. En kultur som ikke handler om å ha servile ungdomsorganisasjoner som bare klisser med voksenpartiene sine. Vi har ungdomspartier som har en sterk integritet, som driver politikken videre,
som synliggjør hva som nye tanker og hva som nye gode arbeidsformer. Det dere som bærer demokratiarven over til morgendagens samfunn. All ære for det, og jeg gleder meg til å se fortsettelsen og riktig god debatt alle sammen. Tusen takk til stortingspresidenten for velvalgte ord. Før jeg nå gir ordet til Kjetil Løseth, som nok en gang for 5. år på rad skal lede denne debatten, så husk, klapping lov, buing ikke lov. Det tar seg veldig dårlig ut når mange, det sitter altså 10.000 av mennesker og følger denne debatten på alle sosiale medier, på alle medier, eller på avisenes mediedekning. Så bare husk på det. Klapp for dem dere enige, ikke bu. Det tar seg veldig dårlig ut og gir dårlig reklame for denne viktige politiske ordskiftet. Med dette gir jeg salen til Kjetil Løseth. Vær så god, for 5. gang, scenen din. Takk for det, og la oss med en gang ønske velkommen til ungdomspartilederne. Ida Lindtveit, leder i Kristelig Folkepartis Ungdom. Bjørn Christian Svensrud, formann i Fremskrittspartiets Ungdom. Christian Tonning Riise, leder i Unge Høyre. Mani Husseini, leder i AUF. Erling Laugsand, leder i Senterungdommen. Andrea Sjøvold, leder i Sosialistisk Ungdom. Lage Nøst, talsperson i Grønn Ungdom. Og Tord Hustveit, leder i Unge Venstre. Det bare 391 dager til dommen faller, til velgerne skal bestemme hvem som skal styre Norge de neste 4 årene. Blir det et skattevalg, et klimavalg, et asylvalg, eller blir det et rent regjeringsvalg? Ida Lindtveit, du leder i Kristelig Folkepartis Ungdom, og i motsetning til din partileder, Knut Arild Hareide, så har du konkludert med at dere bør fortsette samarbeidet på borgerlig side. Hva det du har forstått som partilederen din ikke skjønner? Altså, KrFUs utgangspunkt det at vi trenger en regjering som satser på omstilling av økonomien, som prioriterer fattigdomsbekjempelse både i Norge og internasjonalt, som setter klima på dagsorden og har en skole som tilpasset hver enkelt elev. Og hvis du ser på den rødgrønne regjeringen da den satt, så leverte ikke den rødgrønne regjeringen godt nok på disse punktene. Ser du på den blåblå regjeringen som sitter nå, så leverer ikke regjeringen godt nok på disse punktene. Og derfor så mener vi at KrF må inn i regjering, og KrFU sitt landsstyre har pekt på at den regjeringen bør bestå av Høyre, Venstre og KrF. Og jeg inviterer selvfølgelig gladelig med Erling og Senterpartiet inn i en sånn type konstellasjon. Tord Hustveit, du leder i Unge Venstre. Vil du helst ha Siv Jensen eller Jonas Gahr Støre i regjering etter neste valg? Nei, det jo kanskje ingen, selv om jeg tror noen har, selv om noen har sett navnet og plassert meg ganske langt ut til venstre, så det ingen hemmelighet at jeg ser mot sentrum høyre. Men for meg det politikken som avgjør, og jeg synes Norge, vi gjør en del viktige grep nå. For Norge må endres. Vi har en demografi som i endring, før har vi bygd velferdsstaten på ryggen av mange i arbeid få utenfor. Det endres flere bedre. Vi må gjøre noe med klimakrisen, og vi har et underskudd på statsbudsjettet som kommer snart, så vi kan ikke gjøre ting som vi har gjort før. Og det viktigste for meg da blir, har vi en regjering som villig til å gjennomføre reformer som kommunereform, sykehusreform, reform av høyere utdanning, eller har vi en regjering som tenker ting best som i dag? Og det jeg ser, det at regjeringen gjennomfører reformer sammen med oss, jeg og den gjengen der borte, mens de som står i midten her, de bare mot, mot, mot. Og jeg ønsker en regjering som for, ikke mot, for vi trenger endring. Erling Laugsand. Senterpartiet også et sentrumsparti. En sentrum-høyre-regjering. Det helt utelukket for senterungdommen? Ja, Senterpartiet går til valg på et regjeringsskifte. Vi sterkt uenige i den sentraliseringspolitikken som dagens regjering driver. Og jeg skjønner jo ikke at KrFU og Unge Venstre kan være fornøyd med å sitte som støtteparti til den regjeringen. Vårt mål et regjeringsskifte, og vi ønsker å etablere en Arbeiderparti- og Senterparti-basert regjering. Og vi inviterer både partiet til venstre for oss og sentrumspartiene til å være med på det prosjektet. Men målet for oss jo størst mulig gjennomslag for senterpartipolitikk, og det der diskusjonen må starte. Andrea Sjøvold, SV halverte antall velgere på å sitte 8 år i regjering. Bør SV søke regjeringsmakt etter valget neste høst? Altså, det
aller viktigste etter valget I 2017 jo å få kastet den blå-blå regjeringen. Og så kommer det til spørsmålet om hvem som skal erstatte det. Og der vi I SV klar og tydelig på at vi kommer til å stille noen ufravikelige krav til et eventuelt samarbeid. Og det disse kravene som kommer til å bestemme om vi ønsker å gå inn I en regjering igjen, om vi ønsker å støtte en regjering som noen liker å gjøre I dag, eller om vi ønsker å være I en opposisjon til en regjering. Og på de siste målingene vi ser nå, så SV en joker for et eventuelt rød-grønt samarbeid. I forrige regjering så fikk vi jo gjennom oljefri til Lofoten, Vesterålen og Senja, vi fikk gjennom 1% av statsbudsjettet til bistand, og så fikk vi gjennom full barnehagedekning. Men bør SV regjeringsmakt på spørsmålet? Hvis man ønsker SV-politikk, så burde man stemme på SV Men, og få oss inn I regjering. Andreas Sjøvold, spørsmålet var, bør SV søke regjeringsmakt? Vi burde ha makt, fordi det da man får en rød og grønn politikk. Det det jeg mener. Men jeg kan si en ting til et eventuelt Arbeiderparti og KrF-samarbeid. Fordi, det her liksom mitt tips til Mani da. Fordi, å gå inn I et samarbeid med KrF, det å selge hele likestillingskampen, mener jeg da. Vi ser jo allerede hva KrF har prøvd å gjort på abortrettighetene. Vi vet hva de mener om for eksempel homofiles rettigheter. De vil reversere hele ekteskapsloven. Og at de vil øke kontantstøtta. Så jeg håper jo virkelig ikke... Da trekker du opp noen nye konfliktlinjer her. Lagen Øst, de grønne, kaller seg også for et sentrumsparti, selv om dere samarbeider med venstresiden i Oslo. Om dere havner på vippen, bør de grønne da søke regjeringsmakt, og hvem vil dere peke på som statsminister? Hør her, vi lever I en tid der vi har 5 år igjen, med dagens utslipp, før målet vi har satt I Parisavtalen ryk. Vi har en situasjon der arter dør ut 1000 ganger kjappere enn det de ville ha gjort I en normaltilstand. Og så står folk her og påstår at det aller viktigste I 2017, det fargen på statsministerens undertøy. Det det ikke. Det aller viktigste at vi får til et grønt, gjennomgripende, dritkjapt skifte, og da tenker jeg at det vi trenger I norsk politikk, det en grønn allianse med alle partier som vil prioritere miljø. Og hvem mener du best egnet som statsminister for et grønt skifte? Den som best egnet som statsminister den som kan levere på følgende krav. Parisavtalen må få konsekvenser for norsk oljepolitikk. Vi må stanse utryddelsen av alle arter innen 2020. Vi har nødt til å bekjempe arbeidsledigheten med et reelt grønt skifte I næringslivet. Mani Hussaini, du hører her noen av utfordringene som trekkes opp, både fra sosialistisk ungdom og fra grønn ungdom, for et eventuelt regjeringsskifte. Hvis dere kommer I regjeringsposisjon etter neste valg, hvem erstatter Siv Jensen som finansminister? Det viktigste hvem som ønsker å være med på det laget, som ønsker en ny retning for Norge, som med og bekjemper rekordarbeidsledigheten på over 130 000 mennesker som med og bekjemper og har klimakampen som sin viktigste ramme rundt all politikken, og som med og bekjemper den økende ulikheten I vårt samfunn. Vi har aldri hatt så mange millionærer I landet vårt. Det kjempebra. Det folk som har jobbet hardt for de pengene sine. Men folkens, vi har heller aldri hatt så mange fattige barn I landet vårt som vi har I dag. De folka fortjener en ny regjering som gir dem flere muligheter, og alle de som ønsker å være med på det hjertelig velkommen til å joine laget. Vil du, Mani Hussaini, ha en finansminister som kommer fra Kristelig Folkeparti, fra Sosialistisk Venstreparti, fra Senterpartiet, eller kanskje fra De Grønne? Du, jeg skal være helt ærlig med deg. Vi I AUF vi skal diskutere denne saken, om hvilke partier vi ønsker å gå I samarbeid med, og hvem det vi mener vi kommer til å få mest gjennomslag på når det gjelder arbeidsledighet, klima og fordeling. Og den debatten skal ikke jeg konkludere her I Arendalsuka. Det skal min organisasjon med 14 000 medlemmer få lov til å diskutere, og så skal vi gå med en klar beskjed til Arbeiderpartiet om hva vi ønsker neste år. Ok, la det være regjeringsdiskusjonen så langt I, den får vi sikkert høre mer om I det drøye året som igjen til valget. Mani Hussaini, I sommer så har du sagt at Arbeiderpartiet må gå til valg på å øke skattene. Uaktuelt har vært svaret fra ditt eget moderparti så langt. Betyr det I realiteten at det Høyre og Fremskrittspartiet som dikterer skattenivået I Norge? Nei, det mener jeg ikke. Jeg mener at Norge et rikt land, men at vi har ikke råd til en passiv regjering I 4 nye år.
Vi trenger en regjering som klarer å omfordele. Vi trenger en regjering som tar de over 130.000 menneskene på alvor. Mennesker som ikke vet om de har råd til å betale regningene sine neste uke eller ikke. Og vi trenger en regjering som virkelig får taktskifte i klimapolitikken. Og da trenger vi et større fellesskap. Og det større fellesskapet kommer av at flere mennesker, og særlig med de med størst lommebok, er med å bidra mer, og at de som sitter nederst ved bordet, slipper å betale så mye. Og konkret, hvilke skatter er det da Arbeiderpartiet må gå til valg på å øke? Det er en skatt. Dersom den fjernes, så vil vi få mange nullskattytere i landet vårt. Og det er en skatt som disse to har redusert hvert eneste år, og det er formuesskatten. Jeg mener det er blodig urettferdig at en sykepleier skal betale en tredjedel av sin inntekt i skatt, mens noen av Norges aller rikeste, Kjell Inge Røkke, skal stå oppført med 0 kroner i skatt. Jeg mener det er blodig urettferdig. Okay, derfor mener jeg man skal valg på å øke formuesskatten. La oss ta akkurat formuesskatten. I Høyres valgfilm fra 1957 var lavere skatt et av hovedbudskapene. Christian Tonning Riise, hvorfor er det sånn at det venstresiden da sier er en skattelette til mellom 5 og 10% av de rikeste i landet, skal være det viktigste for Høyre? Om det ikke er det viktigste for Høyre, så er det lavere skatt en av mange viktige saker for Høyre, og det er fordi det handler helt grunnleggende sett om det er lønnsomt å skape arbeidsplasser i Norge. Om det er lønnsomt å investere i norske bedrifter og skape ny vekst. Og når jeg hører på AUF, så får jeg inntrykk av at de tror at økonomien rett og slett bare kan putte på en femmer her, og så får du så mange arbeidsplasser ut i andre enden. Og det er ikke noe vanskelig å skape arbeidsplasser hvis ikke du bryr deg om at arbeidsplassene er lønnsomme. Da kan vi bare ansette alle som er arbeidsledige, be dem om å grave hull den ene dagen, og så tømme ned og fylle dem igjen neste dagen. Så har du arbeid til alle for all evighet. Alle skjønner jo at det ikke er sånn man kan drive en økonomi. For det blir ikke lønnsomt på den måten, og da må du ha lønnsomme arbeidsplasser i privat sektor. Mener du at Høyre bør gå til valg på en garanti om å fjerne formuesskatten i neste periode? Ja, jeg mener at vi burde gjøre det. Og det er fordi at... Det er fordi at jeg ønsker norske arbeidsplasser eid av nordmenn i Norge. Og jeg hører jo veldig ofte klagesang fra venstresiden hver gang en bedrift flytter til utlandet, fordi de mener det er mer lønnsomt å drive virksomhet der. Og da er jo nettopp formuesskatten er en av grunnene til at det er mer lønnsomt å flytte virksomhet ut til Norge enn å ha den værende her. Fordi det er en skatt som norske eiere betaler, og som ikke utenlandske eiere betaler. Og det synes jeg er dumt. Bjørn Christian Svensrud, Fremskrittspartiet, har snakket mye om skatte- og avgiftskutt for folk flest. Bør en fjerning av formuesskatten være den viktigste skattesaken til denne regjeringen foran valget? Det viktigste for denne regjeringen, det er å redusere det totale skatteavgiftstrykket. Det er det viktigste for meg at folk flest opplever at lommeboka er tjukkere når regnestykket går opp enn da enn dagens skattesystem. Og så er det jo veldig fascinerende å høre på den gjengen her snakke om at formuesskatten bare går til de aller rikeste. Men det man aldri diskuterer er jo, ja, hvem er disse menneskene? Hvem er de menneskene som dere absolutt kaller for de absolutt rikeste som vi gir skattelette til? Det er bedriftseiere, det. Det er mennesker som prøver å få noe til i dette landet. Det er mennesker som skaper arbeidsplasser. Og vi er nødt til å være klare over en ting, at det forslaget fra Arbeiderpartiet, AUF og Mani, det er arbeidsfientlig skattepolitikk. For det vil føre til at flere arbeidsplasser forsvinner ut av landet. Jeg vil ta et veldig godt eksempel på det. Jeg har utfordret Mani på det tidligere, jeg har ikke fått svar. Taubåtkompani i Trøndelag, det er et selskap som i fjor gikk med 500 millioner kroner i underskudd. De måtte ta et utbytte på 10 millioner og utbytteskatt, ikke sant? For å betale formuesskatten. Altså man må tappe selskapet for kapital for å betale formuesskatten, og det er da et selskap som evner å gå i minus. Er det riktig? Er det riktig at norske selskap må tappes for midler for å betale formuesskatten fordi at du skal få bedre samvittighet? Ja, man må ta en direkte utfordring som du skal få svare på. Jeg skal svare på det. Det jeg hører som kommer fra høyresiden her, at det er greit at vi har null skattytere i Norge. Svar på spørsmålet, mener... Daniel. Du svarer aldri på spørsmålet. Er det riktig at man skal ta penger ut av et selskap for å betale formuesskatt? Ja, jeg mener det er riktig. Jeg mener det er riktig. 500 millioner i underskudd.
Vil du ha svar, eller vil du ikke ha svar? Jeg vil gjerne ha svar. Ja, svaret. For jeg mener det urettferdig at en hjelpepleier som tjener 300 000 I året skal betale en tredjedel av sin inntekt til fellesskapet, mens noen av de aller rikeste, som har flere millioner på konto, ikke skal bidra med noen verdens ting. Ja, men det urettferdig. Så det kommet mange påstander her, som jeg må dementere. Du sier, nå snakker jeg. Du sier at dette er bedriftsfientlig politikk. Vel, dine skattekutt, formuesskattkuttene dine, der har Siv Jensen sine egne økonomer I Finansdepartementet sagt at det dårlig politikk for å skape nye arbeidsplasser. Så da har jeg svart tilbake til deg, for nå har jeg svart på spørsmålet ditt, og svaret var ja. Da spørsmålet til deg. Hvor mange nye arbeidsplasser har dine formuesskattkutt skapt de siste tre årene? Vær så god. Okay. Det som er veldig fascinerende er at... Ja. Det som er fascinerende er jo at hvis vi leser E24 fra fredagen, så kunne vi jo se at I år, bare I år, så ble det altså skapt hittil 30 000 nye bedrifter I Norge. Estimert så vil det komme ca. 60 000 nye bedrifter I Norge. Med den forferdelige formuesskatten som du på. Og jeg vet ikke om en eneste bedriftsleder som ønsker å ha økte skatter og avgifter. Kan du nevne en eneste bedriftseier som ønsker å øke skattene? Jeg er klar over det at denne regjeringen har senket skatten og avgiften med 18 milliarder kroner. Jeg vet hva bedriftseierne vil ha. Økt velferden I dag. Jeg vet hva bedriftseierne vil ha. Og det de vil ha, det er økte investeringer. Det vi trenger I norsk økonomi nå for å skape flere arbeidsplasser, det oppussing, rehabilitering, nye skoler, kulturhus, veier, vane. Det det som skaper jobber, ikke å gi skattekutt til de aller rikeste I Norge. Vi må få med flere I denne debatten om skatt og formuesskatt. Tor Dustveit, det aktuelt for Venstre å være med på en fjerning av formuesskatten? Nei, jeg synes den debatten her symptomatisk, for nå har vi en enorm temperatur. Sterke følelser knyttet til formuesskatten. Greit nok, formuesskatten mye penger, men det ikke det viktigste vi skal snakke om de neste årene. For nå skal Norge gjennom en stor omstilling, og kanskje det på tide å tenke litt nytt. Ikke bare tenke for eller mot formuesskatt, men tenke finnes andre alternativer. Og nå skal jeg komme med et radikalt alternativ, som egentlig ikke radikalt, men alle økonomer enige om det, men ingen I dette panelet, eller ingen moderpartiet tør å røre I det. Og det kanskje vi skulle beskatte eiendom, I stedet for å beskatte bedrifter. Kanskje vi skulle fjerne rentefradraget, så at folk ikke tar opp store lån for å investere, men det blir mer lønnsomt å investere med egenkapital. Og kanskje, sist men ikke minst, kanskje vi skal snakke mer om et grønt skatteskifte, og mindre om formuesskatt. For det Norge trenger ikke pluss eller minus noen milliarder I formuesskatt. Det Norge trenger titalls milliarder I nye grønne avgifter, og så må vi senke skatten på bedrifter, sånn at vi kan få et nytt, grønt næringsliv. Jeg skulle ønske at debatten kunne handle om det, og det var der vi la inn de sterke følelsene, og ikke I formuesskattdebatten. Ida Lindtveit, det aktuelt for Kristelig Folkeparti I neste stortingsperiode, slik du ser det, å være med på en kraftig økt skattetrykk på eiendom? Ikke på den eiendommen som folk bor I, men jeg med på å øke skattetrykket på sekundærbolig, fordi vi har et eiendomsmarked nå som det veldig lønnsomt å investere I eiendom. Det gjør at de rikeste I landet investerer I eiendom og leier ut eiendommene sine I stedet for å investere I bedrifter, skape nye arbeidsplasser. Så hvis man kan øke skattetrykket litt på sekundærboliger, så vil det lønne seg å investere I bedriftene sine I stedet for eiendomsmarkedet, og det blir lettere å komme inn på boligmarkedet for oss unge som står I den situasjonen. Så det kan jeg være med på. Men når det gjelder skattetrykket, så vil jeg si at alle partiene som har vært med på skatteforliket har sagt at formuesskatt på arbeidende kapital, det fientlig for arbeidslivet. Derfor går KrF mot skatt på arbeidende kapital, og så må vi senke selskapsskatten, øke utbytteskatten. Da gir man insentiver til bedriftseierne, norske bedriftseiere, til å beholde bedriftene sine og investere pengene sine inn I arbeidsplassene, skape nye arbeidsplasser, slik at vi får det vi alle trenger, flere arbeidsplasser I Norge. Flere av de som nå har dettet utenfor arbeidslivet, må vi få inn igjen. Og det hjelper ikke det norske samfunnet om vi skal ansette alle I staten. Arbeidsplassene, de må komme I det private næringslivet, de må komme I norske bedrifter, og et sånn type skatteregime vil hjelpe for det. Erling Laugstad, fritak
I formuesskatten for arbeidende kapital. Det noe Senterpartiet har snakket om på Stortinget så lenge jeg kan huske, så jeg regner med at du enig med Kristelig Folkeparti der. Men Senterpartiets velgere har mye eiendom. Dere for en kraftig beskatningsøkning når det gjelder fast eiendom? Vi som sagt for å fjerne skatten på arbeidende kapital. Vi for å redusere formuesskatten for dem med mindre formuene. Og når det gjelder eiendomsskatt, så ikke vi for en generell eiendomsskatt, men vi for å gjøre det som Tord var inne på, som handler om å beskatte bolig på en annen måte. Og det handler om at du frigjør penger i stedet for at det eneste lukrative å investere i eiendom som blir død kapital, så kan du investere i arbeidsplasser i stedet. Men denne debatten den blir så tåpelig, den blir så enkel, for det handler ikke bare om hvilket nivå formuesskatten skal ligge på, det handler også om hvordan man innretter det her. Og vi har foreslått store skattelettelser i vår alternativ til dem som tjener minst. Alle med mindre enn en halv million I inntekt ville fått større skattelette med oss enn med regjeringen. Mens dem med over en million ville fått skatteskjerpelse. Og det jo det handler om. Og så handler det også om hvilke oppgaver vi skal løse. Så man begynner med å spørre hvor høy skal skatten være. Så man begynner til feil enda. Vi må spørre hvilke oppgaver skal vi løse. Vi mener at vi har store uløste oppgaver I Norge. Og at vi trenger noe høyere skatt også for å løse dem. Kristian Tonning Riise, bør sekundærbolig beskatningen være, altså hvor høy bør den være? For dere snakker alle om at den bør beskattes hardere, bolig nummer to, bolig nummer tre, for de som eier mye eiendom. Hvor høyt dere I Høyre villige til å løfte den? Det som I hvert fall helt grunnleggende at vi nødt for å gjøre noe med at det så mye mer gunstig å investere I eiendom kontra å investere i annet næringsliv. Så må vi være klar over det at den viktigste grunnen til at boligprisene stiger jo at det veldig mye høyere etterspørsel enn det tilbud. Og da må vi sørge for at vi får bygd mye flere boliger enn det som på markedet akkurat nå. Og da jo regler for eksempel sånn som I Oslo, hvor man nå sier at jeg tror det 40% av alle nye boliger I sentrum må være på minst 80 kvadrat. Det gjør jo at du ikke får nok boliger av den typen som unge mennesker som har vanskelig for å komme inn på markedet, at det mange nok av de boligene. Så da at vi har mange nok studentboliger for eksempel, det også med på å føre til at press I markedet blir litt mindre. Da jeg veldig stolt av at denne regjeringen her nå bygger over dobbelt så mange studentboliger I året, som dere gjorde når dere satt I regjering. Det også med på både å sørge for at mange flere studenter får studentbolig, men også med på at da færre studenter nødt for å konkurrere I det private markedet for å få bolig. Men så det sånn at vi snakker om skatt her, så det vi aldri får svaret på jo hvor mye økt skatt vi skal få med Arbeiderpartiet, for jeg har tatt en kjapp sjekk på alt dere vil ha gratis, for det gjerne noe dere vil ha I AUF, så det når dere har et nytt forslag, det noe som skal bli gratis. Og her har vi gratis barnehage, gratis tannlege, gratis skolemat, gratis buss, gratis skolefrukt, gratis ladestasjoner for elbil, doble barnetrykken skulle dere også gjøre. Så det her et sånt kjapp rennestykke, dette over 40 milliarder allerede. Da kan du også nå, siden du så glad I å stille spørsmål, kanskje da avklare hvor du skal hente alle de pengene. Fordi formuesskatten du dekket inn noen 9 av de, så da har du 31 til. Ja, Magnus Enius skal få lov å svare. For det første, så mener jeg at det ingenting å være stolt av når 7000 studenter står I kø I Oslo for å komme seg inn I studentbolig. Det ingenting å være stolt av. Jeg mener... Kan du være stolt av dobbelt så mange? Jeg mener... Ja, altså da kan du stemme for vårt forslag. Da har det blitt 3000 I året. Da har det blitt 9000 I løpet av 3 år. Nå snakker jeg. Så det ingenting å være stolt av. Det ingenting å være stolt av. For det andre så mener jeg at vi må få slutt på bolighaier I Oslo. Det det vi har alt for mange av. Og hvorfor blir de bolighaier? Jo, fordi det lønner seg. Det lønner seg å kjøpe en hel bygård, og så kan du leie til stakkars studenter for blodpriser. 31 milliarder. Jeg mener det urettferdig måten det på. Og da må vi gi flere studenter muligheten til å både leie seg inn billig ved å bygge flere, og ved å gjøre det vanskelig for bolighaier å styre markedet, sånn som de gjør nå. Nå har vi null styring på boligmarkedet. Så til alle disse gratisforslagene som gir folk flere muligheter, og som gir menneskene I landet vårt muligheten til å få å leve frie liv. Ja, bare I løpet av 2 år, dine skattekutt på 2 år, hadde dekket inn alt det du nevner. Alt. 2 år. Men man er utenig. Nå det sånn at moderpartiet ditt sier nei til å øke det totale skattenivået på den måten som du har foreslått. Hvordan skal du da finansiere inn disse 31 milliardene utover formuesskatten?
Det jo ingen hemmelighet at AUF og Arbeiderpartiet uenige om denne saken, og jeg mener at når vi får Arbeiderpartiet til å forstå alvoret I de utfordringene vi har I landet vårt, jeg mener at vi som politikere altså, kan ikke leve med at vi har 92 000 fattige barn I landet vårt. Ok, men... Jeg mener, men hvis du synes det så alvorlig, så må du kunne si hvor du henter pengene. Jeg sier det, jeg sier det. Da må nesten også unge høyre svare på hvilke ting de vil kutte I. Det skolen vil kutte I? Ja, gjerne gjøre det. Sykelund vil sykelund. Ok, hvis begge dere to da kan svare kort og konkret på de utfordringene. Det det jo ikke nok. Altså, alle vet at det ikke nok. Ja, jeg helt enig med ærlig. Altså, det har sagt hele veien at de som har brede skuldre må være med og betale mer, og de som sitter nederst ved bordet må betale mindre. Det kalles rettferdig skattesystem. Sånn var det I 2013 til en viss grad. Jeg mener, den kan alltid bli mer rettferdig. Okay. Husk okay. det, at under oss Så hevet vi bunnfradraget på formuesskatten. Da var det 600 000 pensjonister som slapp å betale formuesskatt. En sånn skattesystem vil jeg ha, men et skattesystem hvor de aller, aller rikeste skal slippe å betale noen ting, det fullstendig mot. Nå ikke fortalt meg en eneste skatt. Ok, ok. Vi tar med noen flere I denne diskusjonen på skatt. Andrea Sjøvold, ja. Ettersom AUF har utfordret på hvilke skatter som skal øke, hvilke skatter vil dere presse Arbeiderpartiet til å øke dersom det blir regjeringsskiftet? Altså, først og fremst vil jeg jo bare si til Mani at jeg synes det kjempeflott at den går inn for økt formuesskatt, innfør arveavgifter og det å heve eiendomsskatten. Og jeg vil egentlig bare si du velkommen til å drive valgkamp for SV I 2017, fordi det akkurat vår politikk. Fordi det jo sånn at Arbeiderpartiet ikke mener dette her, og heller ikke Mani som da stemte for dette skatteforliket som da ga 590 millioner til de 1400 rikeste I dette landet. Så jeg vil bare si velkommen til SV. Vi trenger alltid flere på laget. Bra, Gunnar. Dersom de grønne får innflytelse etter neste valg, hvor mye skal det totale skattenivået I Norge økes? Vi øker... det vanlige på en måte skattetrykket som handler om ikke miljø og sånn med cirka 6 milliarder. Det ikke så mye hvis man ser det I lys av hvilke utfordringer vi faktisk har foran oss som nasjon og I denne verden. Og jeg må si, jeg blir litt grann matt når ungdomspartilederen for et regjeringsparti I 2016 står og sier at det aller viktigste vi gjør nå å senke skattetrykket. Nei, det det ikke. Det aller viktigste vi gjør nå å få et ekte grønt skifte som belønner klimavennlig valg. Og du spurte, kan jeg nevne en bedrift som har lyst på økte skatteavgifter? Ja! Det kan du faktisk. Jeg kan nevne 100, og det burde du også, fordi din partileder var og besøkte en provins I Kanada som heter British Columbia nettopp, der 100 bedrifter har signert et opprop til myndighetene om å øke en avgift på karbon, som veldig fascinerende, fordi den akkurat lignende den som de grønne foreslo på Stortinget I juni, og den handler om at man gradvis skrur opp prisen på det som forurenser, og så deler man ut pengene til alle likt rett I lommeboka, sånn at det lønner seg å ta klimavennlige valg. Det bringer oss over til neste tema som for så vidt henger sammen med skatt. I sommer har det vært en omtalt jentetur som Arne Strand skrev I Dagsavisen. Siv Jensen og Trine Skei Grande har vært på studietur for å se nettopp på grønne skatter og avgifter. Tord Hustveit, hva det som skal bli dyrere for folk flest neste år? Nei, overordnet det jo alt som forurenser skal bli dyrere. Mer konkret så handler det om at vi vet at nesten en tredjedel av utslippene våre kommer I transportsektoren. Derfor må det bli dyrere å forurense når man flytter seg rundt, når man for eksempel kjører bil. Ja, og det betyr en kraftig økning av både bensin- og dieselavgiften. Ja. Og vi begynte jo allerede I fjor med miljøavgift på flyreiser. Og jeg synes jo det stod liksom en lakmustest på hvem det som faktisk villig til å ta vonde valg I møte med klimakrisen, hvem det som ikke det. For det var bare to partier på Stortinget som var mot miljøavgift på flyreiser. Det var Arbeiderpartiet, og det var Senterpartiet. Så der har Arbeiderpartiet og Senterpartiet en jobb å gjøre den høsten her, for nå alle andre partier på Stortinget med på det grønne skiftet. Til og med Per Sandberg sier at forurenser skal betale. Og da synes jeg Arbeiderpartiet og Senterpartiet også skal komme etter. Bjørn Kristian Svensrud, Fremskrittspartiet ble stiftet til sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep, som vi har hørt utallige ganger. Nå skal dere også plutselig øke diesel- og bensinavgiften, eller... Nei, det har ikke vi sagt. Det vi har sagt at det viktigste at det totale skatte- og avgiftstrykket I Norge går ned. Men det som litt fascinerende det at når noen av disse ikke greier å bli enige på klima, og så har du Unge Venstre her borte og FBU her borte, vi greier å bli enige vi. Fordi jeg tror nemlig det at vi kan få en felles forståelse I at det aller viktigste for oss
det at det totale, altså at lommeboka til folk flest blir tjukkere når regnestykket går opp. Det viktigste for unge Venstre, det at miljøregnestykket går opp. Og når vi slår de to sammen, så kan det både bli bra for folk flest, og det kan bli bra for miljøet. Jeg vil ta et veldig godt eksempel på det. For det, blant annet det som Siv og Trine så på nede i Canada, det var vrakpanten. Da kunne man få sin gamle miljøversting av en bil inn til vrakpant, og så kunne man få, få tilbake enten rabatter i form av elbiler, i form av elsykler, i form av andre miljøvennlige alternativer, som jeg mener kan være veldig gode løsninger. Men for meg det jo ikke et mål at det skal bli dyrere å kjøre bil. For meg det ikke et mål at det skal bli mindre bilister i landet. Men målet at nye miljøvennlige biler skal bli billigere, og at det bilen kjører på skal være fornybart. Men kan dere godta at diesel- og bensinavgiftene blir økt i budsjettforhandlinger på Stortinget? Det kommer helt opp på det totale pakka. Hvis den totale pakka at det totale skatte- og avgiftstrykket for bilistene går ned, så kan vi snakke. Det var et ja. I fjor høst vedtok Stortinget det som kanskje har vært den mest omtalte miljøavgiften, I alle fall på veldig mange år, nemlig den nye flyseteavgiften. Alt for lav, mener dere I Grønn Ungdom, Lagen Øst. Hva bør det koste? Hvor mye bør det koste å reise med fly? Ja, jeg mener at den flypassasjeravgiften den bør tredobles allerede I høstens budsjett. Og det fordi at sånn som det nå, så kommer NHO har regnet ut at med de 80 kronene det koster ekstra, så kommer det til å gå, etterspørselen går ned bare sånn 5% eller noe sånt. Samtidig så vet vi at den globale oppvarmingen som flyreiser, nordmenns flyreiser forårsaker, den utgjør over halvparten av den totale oppvarmingseffekten av alle måtene vi reiser på I det hele tatt. Så det liksom det mest klimafientlige vi kan gjøre. Og da det ikke nok med en liten sånn dult på 5% ned der. Du nødt til å få det liksom skikkelig nedover, og det må gå skikkelig fort, fordi at vi har faktisk bare, ok, atmosfæren, den liksom et badekar, ikke sant? Og på et punkt så kommer det til å renne over når vi pøser med drivhusgasser nede der. Og det sånn at hvis vi skal nå 1,5-gradersmålet, som det står I Parisavtalen, som Tine Sundtoft var med å lage, og som han der andre duden, som jeg aldri husker navnet på, var med å signere, altså den sier at hvis vi får til 1,5 grad, da har vi 5 år igjen med dagens utslipp. Da det ikke nok med en 5% liten reduksjon I det mest klimafientlige reisemålet. Derfor må vi tredoble flyseteavgiften, og Arbeiderpartiet virker jo bare så være for klimaavgifter hvis de ikke fungerer. Hva det her for noe? Man har nødt til å virkelig skru igjen. Men han, de andre av dere som mener at flypassasjeravgiften som innført bør tredobles. Ok, Tor Dustveit, ja. Andrea Sjøvold og Ida Lindtveit. Betyr det, Tor Dustveit, at dere kommer til å presse på for å øke denne avgiften allerede I høst? For oss det viktig at klimagassutslippene går ned, og vi ser at da det behov for sterkere virkemidler, også på flytrafikk. Så det noe vi kommer til å jobbe med, men det viktigste den høsten her, tror jeg blir drivstoffavgiftene. Det det klart viktigste, det det som kommer til å ha klart størst effekt. Og det sier du at de skal opp nå? Ja, de må opp. Det har vi blitt enige om i fjorårets budsjett, var den enighet om at drivstoffavgiftene skulle opp, og så skal det leveres. Og da et spørsmål først til deg, og så etterpå til Ida Lindtveit. Må denne regjeringen gå av dersom de ikke godtar å øke avgiftene både på diesel og bensin med 1 krone literen? Jeg skal ikke kommentere kronebeløpet, men drivstoffavgiften må opp denne høsten her. Hvis ikke må regjeringen gå. Hvis ikke må regjeringen gå, ja. Ida Lindtveit? Jeg skal heller ikke kommentere noe kronebeløp her, men det helt vesentlig for oss at regjeringen nå tar tak og faktisk øker disse drivstoffavgiftene. Så helt klart, hvis ikke man leverer på dette, så har man ikke noe å snakke om. Kristian Tonning Riise, kanskje en krone literen på diesel og bensin, det greit for unge Høyre? For nå prøver du også å lure ut en uenighet, når det egentlig dette et veldig godt eksempel på hvor bra det samarbeidet her Fordi, la oss bare være ærlige. Det litt større entusiasme i FRP for lavere skatter og avgifter enn det hos Venstre. Og så det en litt større entusiasme for grønne avgifter I Venstre enn det hos FRP. Men vi klarer å forene de hensynene, for det vi sier at det skal bli dyrere å forurense. Men så skal også skattetrykket gå ned, fordi de pengene vi får inn på avgifter skal brukes på å redusere andre avgifter I andre enden. Hvis du stemmer på den andre gjengen her, så får du jo bare, først så får du alle de grønne avgiftene til laget, og så får du de 40 milliardene I skatt til Mani I tillegg. Og da blir det ikke veldig lett å skape andre nye jobber som vi faktisk skal leve av I fremtiden. Erling Laugsand, de fleste av Senterpartiets velgere, de bor I områder hvor det lite kollektivdekning, og mange avhengig av å kjøre bil. Det aktuelt for Senterpartiet å være med på en kraftig økning av avgiftene på diesel og bensin?
Det som viktig for oss, og som blir helt glemt av alle andre I det hele panelet, jo at det også andre hensyn vi må ta vare på her. Og jeg vil nevne to som spesielt viktige for oss. Det sosial fordeling og geografisk utjamning. Og ja, vi kan heve bensin- og dieselavgift, men ikke sånn at det bare straffer dem som bor utenfor Oslo, som ikke har andre alternativ. De skal ha like muligheter til å transportere seg selv rundt som de som bor I større byer. Betyr det en avgift som bare gjelder I byene, mens det vil være billigere å fylle diesel og bensin? Det finnes jo andre måter å straffe biltrafikk på, for eksempel køprising som et alternativ. Og når det gjelder sosial fordeling, og det jo et problem med mange av de avgiftene som både Unge Venstre og Grønn Ungdom foreslår, at det koster det samme om du tjener 200 000 eller 1 million, og så blir de pengene som kommer inn der, brukt til skattelette som går til de aller rikeste. Vi mener det feil politikk. Vi nødt til å ha hensyn til geografisk og sosial fordeling samtidig. Og sist, men ikke minst, så vi opptatt av å ha avgifter som virker. Alle vet egentlig at flypassasjeravgifter ikke virker. Det den samme avgiften om du flyr til Singapore eller Svolvær. Den distriktsfientlig, den næringsfientlig. Ja, betyr det at den skal fjernes? Ja, vi har foreslått et annet alternativ som vil belønne de som bruker biobasert flydrivstoff, og straffe de som bruker fossilt flydrivstoff. Det en måte å innrette på som vil virke, mens den generelle seteavgiften ikke vil fungere. Mani Hussaini, flypassasjeravgiften har vært mye kritisert fra mange I Arbeiderpartiet. Stemmer. Bør den tredobles slik De Grønne sier, eller bør den fjernes slik Senterungdommen sier? Nei, den bør innrettes annerledes, og dette her et typisk syndrom på sånn kvart på tolv forslag fra samarbeidspartiet som man har blitt enige om. Plastposeavgiften var jo en sånn avgift, nå var det flypassasjeravgiften. Jeg mener, det viktig å se til Tyskland og se hva man har gjort det der. Der slipper man å betale for de korte reisene og for de som reiser sjeldent, som folk har på Rygge. Mens man pålegger en avgift på de som reiser ofte og de som reiser langt. Det mener jeg riktig. Så det finnes dumme avgifter og det finnes smarte avgifter. Dessverre har regjeringspartiene og samarbeidspartiene har valgt det andre. Så vil jeg si at det nesten vondt å høre på Unge Venstre og KrFU. Altså, hvem det dere kommer til når vi skal få gjennomslag for å trekke ut oljefondet ut av kullselskaper. Hvem dere kommer til når vi skal få en ny klimalov? Hvem dere kommer til når vi skal stanse regjeringens oljeboring I Skanten? Jo, det oss! Det ikke disse to! Og så vil dere likevel samarbeide med de I fire nye år. Lykke til! Ida Lindtveit, har du litt dårlige venner? Ida Lindtveit, har dere litt dårlige venner I KrF? Nei, altså jeg mener det helt feil det Mani sier. Vi jobbet for å trekke ut oljefondet av kull mens den rødgrønne regjeringen satt. Vi fikk nei, nei, nei. Når vi kom til makten, så presset vi regjeringen til å gjøre det. Når det gjelder Lofoten-Vesterålen, så ønsker Arbeiderpartiet å åpne det for oljevirksomhet og konsekvensutredning. Vi har fått stoppet det. Så jeg mener at vi har valgt helt riktige samarbeidspartnere, for vi har fått mer gjennomslag på klima- og miljøpolitikken enn det vi fikk da Arbeiderpartiet satt I regjering. Tord Hustveit, du kanskje ikke helt habil I spørsmålet, men hvem mener du har best klima- og miljøpolitikk av Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet? Nei, skal jeg være ærlig, så mener jeg at Arbeiderpartiet har bedre klimapolitikk enn Fremskrittspartiet. Men jeg mener den klimapolitikken som blir ført på borgerlig side bedre enn den klimapolitikken som blir ført på rødgrønn side. Ta for eksempel på skatteområdet. Gjennom sine åtte år så var den klimaavgiften de rørte, var at de fjernet skattefritaket for biodrivstoff. Etter vi kom I posisjon nå, så har vi innført avgift på mineralolje. Vi har fjernet avgiften på biodrivstoff. Vi har innført miljøavgift på flyreiser. Nå får vi til et grønt skatteskifte. Under de rødgrønne så sto de bom stille og prøvde å lande på månen. Nå gjennomfører vi konkrete endringer, skritt for skritt for skritt, hver eneste dag som tar Norge inn I det grønne skiftet og som skaper grønne markeder. Og nå har vi tatt markedet I bruk, og vi vet at når vi får markedet til å fungere på en god måte, da får man fart, og da får man gjennomslag. Og da får man gjennomført et grønt skift, og da får man også klimagassutslippene ned. Det har man sett I land etter land. I Oslo gikk De Grønne til valg på å stoppe motorveiutbygging. Nå blir E18 bygget vest for hovedstaden. Det blir dyrere å kjøre bil, men samtidig så går kollektivprisene I hovedstaden opp. Lagen Øst, det skulle lønne seg å reise kollektivt, sa dere før valget, og så blir det dyrere. Hvem sin skyld det? Det kan man diskutere opp og ned og vente. Det har jeg ikke lyst til å gjøre. Men poenget at jeg synes det synd at den prisen går litt opp, så det viktigste selvfølgelig
er at tilbudet blir bra nok. Og der det faktisk, da skal jeg gi skryt til det forrige byrådet, at vi bygger på ganske mye bra arbeid som den begynte med når det gjelder kollektivsatsing av Oslo, så jeg tror vi kommer til å kunne styrke og gjøre det enda bedre, sånn at vi får et kollektivsystem i Oslo som fortsatt vil hevde seg i Europatoppen. Og så når det gjelder motorveien, så det sånn at der vi jo fremdeles litt uenige om hva vi egentlig ble enige om, men det jeg konstaterer at det står i denne avtalen, at der skal biltrafikken reduseres. Det var poenget. Så får vi se, og så må vi bare kommentere at det var litt usannheter ute og gikk her. Iskanten, Mani, den ikke vernet i det hele tatt. Vi hadde nettopp 23. Konsesjonsrunde der man borer langt opp i alt som finnes av is og isbjørner, og de flyr og... Og den debatten kommer vi sikkert tilbake til. Vi skal bytte tema. Men utslippene økte i fjor, folkens. 1,5% økte utslippene i fjor. Vi skal bytte tema. Dere skal for å omstille hodene få noen kjappe ja-nei-spørsmål. Vi starter her med spørsmålene. Skjenkestedene i Norge, bør de få ha oppe lenger enn de har i de nasjonale retningslinjene i dag? Ja. Ja, kanskje? Nei. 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 Ja. Ja. Nei. Så går vi motsatt vei med et spørsmål om skolepolitikk. Bør eksamen flyttes til før russetiden? Ja. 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 Nei. Ja. Fjernes helt. Ja, enig. Nei. Bør undervisningen i sidemål bli valgfri? Nei. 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 Ja. Ja. Nei. Bør elevene få mulighet til å sette karakter på læreren? Nei. Ja. Ja. Nei. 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 Stortinget har sagt nei til å gi velgerne større innflytelse over hvem som blir valgt inn på Stortinget neste høst. Mener dere at velgerne bør få større innflytelse over hvilke personer som velges inn, og ikke bare hvilke partier som kommer inn på Stortinget? Ja. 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 Nei. Ja. Ja. Nei, men veldig delt. Og til informasjon, Mani Hussein, i fjor svarte du ja. Det er lov å ombestemme seg. Det gjorde alle ungdomspartiene i fjor. Da, om 391 dager så det stortingsvalg i Norge. Før den tid så skal alle partiene gjennom ganske omfattende programprosesser og vedta nye stortingsvalgprogram. Og dette har blitt en gjenganger i alle fem årene her i ungdomspartilederdebatten under Arendalsuka. Vi utfordrer dere på hvilke punkt i moderpartiets program dere skal endre på landsmøtet til våren. Vi kan starte med deg, Ida Lindtveit. Ja. Utfordrende å velge en sak, men jeg har tatt skatteklasse 2. Og det tradisjonelt sett en viktig KrF-sak, der hvis den ene i familien eller hvis den ene i ekteskapet ikke jobber, så får man en lavere skattesats på den som har inntekt. Dette mener jeg hindrer likestilling ved at kvinner som oftest er de som er hjemme, ikke kommer seg inn i arbeidslivet fordi det ikke er lønnsomt for dem. Og spesielt innvandrerkvinner som ikke er i jobb, hindrer dem å komme i jobb. Så derfor så ønsker jeg å fjerne skatteklasse 2. Samtidig så mener jeg det er helt vesentlig at man da kompenserer de familiene det gjelder som har svak økonomi, for dette er et viktig tiltak når det gjelder barnefattigdom. Så vi må øke barnetrygden, vi må ha en større omsorgslønn til de som er hjemme med syke barn, og vi må øke kontantstøtten, og vi må kanskje se på mulige skattefradrag til barnefamilier. Så dette er det jeg kommer til å kjempe for på KrF sitt landsmøte. Vi hopper litt i rekkefølgen her. Erling Laugsand, hva skal du endre på Senterpartiets landsmøte neste år? En ting vi i sentrumdommen kommer til å kjempe for, det at vi skal ta et oppgjør med den uhemma byråkrativeksten vi har i Norge. Bare de siste årene med dagens regjering så har det blitt flere enn 1500 byråkrater. Vi vil ha en tillitsreform i offentlig sektor der vi gir tillit til dem som utfører oppgavene og redusere unødvendig kontroll, tilsyn og revisjon. Dere mener Senterpartiet har for svak politikk. Jeg mener alle partiene har for svak politikk, men vi kommer til å jobbe hardt for at Senterpartiet skal ha som sak en tillitsreform og reduksjon i byråkratiet. Tor Dustveit, hva det du skal presse Trine Skei Grande til å godta? Nei, jeg skal svare det samme som jeg alltid gjør, men i år mener jeg kanskje mer enn noensinne, og det at Venstre bør bli for EU. Vi har et samarbeid i Europa i dag, som har tjent oss veldig bra. Vi har et samarbeid i Europa som svaret på veldig mange av de største utfordringene vi står overfor, enten det gjelder klima, migrasjon eller sikkerhetspolitikk. Men nå ser vi at det samarbeidet vakler,
Og da blir det viktigere enn meg, for meg, enn noen viktigere for meg enn noensinne at vi nå kan få si et tydelig ja I Venstre. For jeg tror det et nytt politisk skille som kommer, ikke mellom høyre og venstre, mellom de som ønsker internasjonal samarbeid, de som ønsker internasjonal solidaritet og de som ønsker isolasjon. Og jeg mener Venstre skal være på lag med solidaritet, på lag med internasjonal samarbeid og på lag med at vi bygger sterke fellesskap på tvers av landegrenser. Andrea Sjøvold, hva det du på ditt første landsmøte som leder for Sosialistisk Ungdom skal ha gjennomslag for? Så SV har jo stort sett ganske god skolepolitikk, det vet vi jo alle. Men jeg synes det veldig synd at mitt moderparti ikke tør å ta kampen mot eksamen. Eksamen prakteksemplaret på norsk pugge, men så glemmer skole. SV mener at det på ingen måte rettferdig at du på 5 timer på en vond stol I en svett gymsal skal kunne vise, eller skal ha like mye å si da, som hele skoleåret. Og det at elever må sitte kvelden før og pugge, og så gå inn I denne svette gymsalen med en svær stressklump I magen, for så å få hele fremtiden si avgjort. Det mener vi urettferdig. Så vi ønsker en skole der fokuset skal ligge på kunnskap, det skal ligge på læring, og at alle elever skal ha muligheten til å lykkes. Så derfor kommer SU frem mot landsmøtet til å kjempe med nebb og klør for at SV skal si nei til eksamen. Lagenøst, hva skal du, hvilken kamp skal du vinne på Moderpartiets landsmøte? Vi I Grønn Ungdom vi har et slagord som heter at vi lover ikke gull, men grønne skoger. Og jeg ønsker meg at Miljøpartiet I Grønne tør å si enda tydeligere fra om at den raske, gjennomgripende omstillingen som vi må gjennom for å sikre varig velferd for alle for alltid og et trygt miljø, den kan komme til å bli såpass økonomisk krevende at vi har nødt til å stramme inn livreima litt grann. Og derfor så ønsker jeg meg at MDG I vårt kommende arbeidsprogram blir flinkere til å prioritere penger, at vi kan bite I det sure eplet og legge store, nye, universelle velferdsordninger litt på is, og så bør vi kanskje behovsprøve litt av det vi allerede har, sånn som for eksempel barnetrygden. Og jeg ikke overbevist om at barnetrygdens legitimitet står og faller på at også familier med millioninntekt får like mye som dem som har lav inntekt. Og jeg tenker at, altså, hadde det vært opp til meg, så skulle gjerne brukt penger på alt som bra, og gitt alt gratis til alle, alltid. Men det får jeg liksom ikke, vi får ikke til det neste periode, på en måte. Og da tror jeg at vi har nødt til å liksom virkelig bare si frem det, og det å love penger til alt hele tiden, det uærlig, og det synes jeg ikke vi skal være. Jeg synes vi skal være ærlige om at vi prioriterer det grønne skiftet, og bevarer gode velferdsordninger, men kanskje at man innretter dem litt annerledes, og at vi legger store, nye, universelle reformer på is en stund. Mani Hussaini. Hva blir hovedkampen AUF skal ta for uten å øke skattene, som du allerede har vært inne på? Eller det den viktigste saken på landsmøtet? AUF kommer til å jobbe for at Arbeiderpartiet en gang for alle sier nei til konsekvensutredning av Lofoten, Vesterålen og Senja. Og vårt nei ja til noe annet. Det et ja til et Nord-Norge som skal bygges av å skape arbeidsplasser innenfor turisme. Så skape arbeidsplasser innenfor havbruk og skape arbeidsplasser innenfor fornybar. Alle disse satsningene har vi ikke hatt muligheten til å prioritere, fordi fokuset har hele tiden gått på oljeboring. Oljeeventyret har vært helt fantastisk for Norge. Det må sies. Men et eventyr må ha et lykkelig slutt, og det eventyret kan ta slutt når det gjelder Lofoten, Vesterålen, Senja neste vår 2017. Bjørn Christian Svensrud. Fremskrittspartiets ungdoms hovedkrav for å få et partiprogram dere fornøyd med? Ja, det jo veldig vanskelig å bare velge en sak. Men sånn, rent bortsett fra at vi skal få Fremskrittspartiet til å si nei til norsk medlemskap I EU, så kanskje noe det jeg mener det aller viktigste, avkriminalisering av bruk av narkotiske stoffer. Og grunnen til vi har kommet frem til det fordi at vi ønsker et større behandlingstilbud av mennesker som faktisk syke, og ikke mennesker som begår kriminelle handlinger. Jeg var på en studietur til Portugal med det forrige sentralstyret FPU, hvor vi snakket med parlamentarikere, som selv hadde stemt imot avkriminalisering av bruk av narkotiske stoffer I sin tid, men som så det snudd når de så hvilken trend de faktisk hadde opplevd. Portugal var på toppen I overdosstatistikken I Europa når det kom til bruk av narkotika. Etter at de avkriminaliserte, fikk
omlagt hele politikken, hadde en annen tone I debatten, så har man nå nesten ikke overdoser I Portugal overhovedet. Og så kan vi da se mot Norge. Vi på toppen I overdosestatistikken I Europa. Vi på toppen I produksjon av metamfetamin, som et av de verste narkotiske stoffene som produseres. Og det da på tide at både Fremskrittspartiet, men også den norske samfunnsdebatten forstår at den forbudspolitikken som har blitt ført her ikke funker. Den fungerer ikke lenger, og da vi nødt til å behandle disse menneskene med respekt. Det handler om å gi dem et verdig helsetilbud. Det handler om å gi dem en verdig rehabilitering og slutte å straffe mennesker som faktisk syke. Og Christian Tonning Riise, Unge Høyres hovedkrav til neste års partiprogram. Jeg har en lang liste, men noe av det viktige mener jeg ikke bare for neste periode, men for egentlig de tiårene vi går frem I tid, det at det må bli noe pensjon også til min generasjon. Og der ser vi at vi har store utfordringer I dag med å få et bærekraftig velferdssamfunn. En av de tingene jeg mener vi nødt for å begynne å få en ordentlig debatt om, ikke bare I ungdomspartiene, men også I moderpartiene, det den sykelønnsordningen vi har, som gjør at vi har et dobbelt så høyt sykefravær I Norge som de har I Sverige. Vi bruker ca. 40 milliarder på sykelønn hvert år I Norge. For å sette det litt I perspektiv, så det omtrent det samme som vi bruker på hele forsvaret I året. Så kunne vi fått sykefraværet ned på svensk nivå, så kunne vi spart 20 milliarder. Og for meg så ikke det bare et tall, men det handler om at kunne vi gjort mer for mange av de menneskene som sliter mest I Norge ved å bruke de pengene annerledes? Kunne vi for eksempel gjort noe for lavlønnede alenemødre med flere barn? Ja, det mener jeg, men da kan vi ikke ha en velferdsstat som skal være alt for alle hele tiden, men begynne å bruke ressursene på å hjelpe de som trenger det aller mest. Vi kan gripe fatt I det siste innlegget der. Kutt I sykelønnsordningen, Tord Ustveit. Ja, jeg tror vi blir nødt til å gjøre det. Hvis du ser litt fremover, hva de norske politikere har lovet? Så ser man at de neste 10 årene har norske politikere kommet med løfte både på samferdsel, pensjon, som summerer seg opp til nesten 10 milliarder I året. Og da skal vi da øke skattene med 10 milliarder hvert eneste år frem til 2030. Jeg tror alle I det panelet her skjønner at det ikke mulig, og da vi nødt til å prioritere, og jeg tror sykelønn et godt sted å begynne, for da kan vi som Christian bruke de pengene på andre ting, for eksempel hjelpe noen som virkelig trenger det, ikke noen som bakfulle etter en fotballkamp. Mani Hussaini, det aktuelt å kutte I dagens sykelønnsordning? Vet du hva? Dagens regjering, og særlig Høyre, argumenterer alltid at man skal motivere de fattigste ved å kutte I deres ordninger, og motivere de aller rikeste ved å gi dem mer. Jeg totalt uenig med sånn tankegang. Ja, sykelønnsordningen, det sikkert mulig å gjøre noe innenfor der, for å gjøre den treffer bedre. Men jeg totalt uenig at kutt svaret, hva spørsmålet? Sånn politikk kan jeg ikke ha, og det viktig at vi klarer å holde velferdsordningen vårt for alle. Det sånn Norge bygd opp, og jeg totalt uenig med den retningen. Ida Lindtveit. Ja, jeg mener at man skal se på sykelønnsordningen og gjøre noe med den, for jeg mener den grunnleggende urettferdig. Når jeg hjemme med influensa en uke, så får jeg 100% betalt. Hvis man faller ut av arbeidslivet på permanent basis, så ute over et år, så får man 60%. Snakker vi om folk som utenfor arbeidslivet, så du lavere. Så jobben vår å få folk inn I arbeid, få folk inn I lønnede stillinger, og så kan de som syke med influensa, ja, de kan tåle en 80% lønn I de dagene de borte. Andrea Sjøvold, det aktuelt å kutte I dagens sykelønnsordning? Det ikke aktuelt å kutte I dagens sykelønn. Jeg synes denne starter helt I feil retning. Fordi det skal ikke straffe seg å være syk I dette landet her. Man skal ikke få mindre betalt fordi man syk. Og grunnen til at jeg mener at det starter I feil retning at vi må se på grunnene til at folk syk. Om det for harde arbeidsvilkår, eller om det noe som nå noe av de største problemene vi har I dette landet her. Vi har en hel generasjon med ungdom som sliter med psykisk helse. Det noe vi må snakke om. Denne generasjonen skal inn I arbeidslivet. En av fem av de har alvorlige psykiske problemer. Og skal man da straffe de når de da kommer inn I arbeidslivet fordi de syk? Men vi må ta tak I problemene før det blir et problem. Bjørn Christian Svensrud, det dere legger opp til? Å straffe de som syke? Unnskyld, jeg må spørre. Det dere legger opp til, å straffe de som syke, hvis dere også går inn for kutt I sykelønnsordningen? Nei, overhovedet, det handler ikke om å straffe syke mennesker, men ja, vi for kutt I sykelønn. Men jeg vil starte med å si at jeg helt enig med Andrea. Det et problem at det et problem at det mange som sliter med psykisk helse, særlig blant ungdom.
Og derfor så det jo også utrolig bra at denne regjeringen har sørget for å bevilge 760 millioner kroner til nettopp skolehelsetjenesten. Og så det litt trist når Arbeiderpartiet styrte kommuner ikke evner å bruke pengene riktig. Nei. Men det som uansett det som viktig når man snakker om sykelønn eller trygdeordninger og den type ting, det debatten egentlig burde handle om, det hvordan vi kan få et bærekraftig velferdssystem på sikt. Det jo det som hovedessensen I det vi diskuterer. Ikke om vi skal kutte I sykelønn eller en eller annen trygdeytelse eller en annen ytelse. Det handler om hvordan kan vi sikre at våre barn og barnebarn om 50-60-100 år faktisk har et velferdssamfunn de også kan benytte seg av. Og da vi nødt til å ta den diskusjonen, hvor må vi kutte? For vi kan aldri øke skattene så mye at det kan finansiere fremtidens velferdsutfordringer. Det vil aldri gå. I 2013 så kom den såkalte perspektivmeldingen som sa at I 2025 vil statens utgifter bli større enn statens inntekter. Da har vi vel I realiteten to valg da, enten å øke inntektene eller å kutte I utgiftene. Bjørn Kristian Svensrud, du inne på det, kutte I utgiftene. Helt konkret, hvor skal det kuttes for å få dette regnestykket til å gå opp? Jeg synes det veldig vanskelig å svare på her og nå, sånn rent over bordet, hvor man skal kutte den. Men jeg mener at sykelønn det sted man absolutt nødt til å starte. Men så kan vi også diskutere hvordan det vi øker inntektene til staten. Man Hussein sier jo selvfølgelig at det å øke skattene. Jeg mener at det arbeidsfint å øke skattene. Nei, jeg mener faktisk at noe av det beste vi kan gjøre, det å skape flere arbeidsplasser I Norge. Og hvordan gjør vi det? Jo, vi sørger for å ha gode rammevilkår for næringslivet. Det gjør vi ved lavere skatter og avgifter, sånn at man lettere kan være gründer I et land som Norge. Manu Hussaini, hvis du blir tvunget til å gjøre kutt I statsbudsjettet, hvor må det kuttes på utgiftssiden? Det første jeg kommer til å kutte, det alle de byråkratene han har ansatt siden han kom I regjering. Der har du det første. Du innskyld meg, men det okay. hvor mange færre byråkrater mener du da at det skal være I offentlig sektor? Vi ser jo at Ketil Solvik Olsen, etter at han kom I regjering, på en måte har ikke bidratt med noe annet I samferdselsdepartementet enn å privatisere, selge NSB og ansatt rekordmange byråkrater som ikke har hatt en meter mer I vei eller bane. Og da tenker jeg at der har du I hvert fall en start. Og så mener jeg at, skattekutt I seg selv noe som man kan reversere. Og der har du på en måte plutselig 20 milliarder mer I året å rutte med. Jeg må få lov til å svare på det. Og så mener jeg det viktigste. Arbeidsplasser. Du snakker om å skape arbeidsplasser. Du har sittet I 3 år med ansvaret, og hvert eneste år så har blitt flere og flere arbeidsledige. Vi vet hva som funker. Vi vet det. Okay, det å bruke penger, på å bygge landet. Jeg må få lov til å svare på det, fordi det ganske fascinerende at du velger å angripe kanskje regjeringens mest populære mann. Og det det ganske god grunn til, god grunn til at den den mest populære. For det han har gjort, det jo å sørge for at det blir brukt 60 milliarder kroner bare på statsbudsjettet I år, på å få mer vei, få mer jernbane, som forhåpentligvis et klimaløft. Og så det sånn at under denne regjeringen, så har altså vedlikeholdsetterslepet på vei og jernbane gått ned, mens den gikk opp hos den rødgrønne regjeringen. Det vil si, programleder, at vi har sørget for at de menneskene som også sto utenfor arbeidslivet, kommer inn I arbeidslivet, at vi bruker penger på den type ting. Så det rekordhøy arbeidsledighet I Norge. Hvordan kan du stå her og si det? Over 130 000 arbeidsledige. De vet ikke om de har å betale sine regninger. Okay. Utgangspunktet for den... Det middelmådige politikere som fornøyd med tingenes tilstand. Norge trenger en ny retning. Utgangspunktet for denne bolken I debatten var hva har vi råd til frem mot 2025? Ida Lindtveit, hvor skal det kuttes? Jeg synes det interessant at Mani får et spørsmål her og overhovedet ikke greier å svare på en ordning som kan kuttes. Jeg har flere, men jeg har heller ikke alle svarene, men kanskje vi greier å samle sammen noen milliarder sammen her. En ting sykelønna. En annen ting BSU-ordningen. Ja, den lønner seg veldig for oss unge, og spesielt de ungdommene som har foreldre som kan putte inn penger på den kontoen, og for dem som allerede har kjøpt bolig, men får råd av banken sin om at du må for all del ikke bruke BSU-pengene, for de blir fine å bruke når du skal kjøpe et rekkehus. Dette ikke det som hjelper ungdom inn I boligmarkedet. Jeg mener at vi må kutte ut BSU-ordningen, og så må vi bruke de pengene på målrettet tiltak, for eksempel startlån til unge, som treffer akkurat de som sliter med å komme seg inn I boligmarkedet, de som ikke får lån I banken sin, sånn at de får kjøpt seg sin egen bolig. Tord Hustveit, hvor vil du kutte? Jeg tror det på tide å stille noen grunnleggende spørsmål om hvordan velferdsstaten fungerer. Rett og slett fordi vi ser på perspektivmeldingen, vi ser det har kommet flere utredninger fra etter det nå, at vi har ikke råd til fremtiden sånn vi holder på nå. Og jeg tror noen av tingene for å være litt kjip, så tror jeg vi både blir nødt til å øke skattene og blir nødt til å kutte. Så jeg tror liksom her får
alle vilja si eller ingen det som de vil, litt avhengig av hvordan man ser det. Men jeg tror noen ting, jeg tror man bør innføre en, i Frankrike har det en lov som sier, for hver nye byråkrat du ansetter, så må en gå ut. Jeg tror vi trenger en sånn lov i Norge. Jeg tror kanskje vi må gjøre noe med sykelønnen, vi må gjøre noe med kontantstøtten, skatteklasse tro, så må vi gjøre noe med rentefradraget. Så det også, vi må spørre litt sånn, hvordan kan vi investere i fremtiden, for det mange kutt. Men jeg tror også man må bruke noen av de kuttene til å investere i mennesker, bedre skole, bedre psykisk helsevern, sånn at flere færre blir sånn utenfor arbeidslivet. Og så tror jeg man må få en bedre integreringspolitikk, og alt summen av det tror jeg blir at vi får en god fremtid hvor vi har råd til å fortsette det gode velferdssamfunnet vi har i dag. Men hvis man gjør sånn som Mani gjorde i stad, og ikke er villig til å ta noen av de grunnleggende debattene, så kommer man ikke til å få råd til det, da kommer man til å krasje. Perspektivmeldingen sier at Norge i 2060 vil ha et like stort underskudd som det Hellas hadde før krisen. Vel, vi så hvordan det gikk med Hellas, kanskje vi skal begynne å gjøre noe. Vi har god tid på å snu skuta, men da må vi starte i dag. Erling Laugsson, hva de største og viktigste kuttene du mener kan gjøres på det norske statsbudsjettet? Nei, som sagt, så mener jeg en av de viktigste tingene å redusere det enorme byråkratiet. Et forslag vi har å legge ned politidirektoratet, som har hatt en ekstrem byråkrativekst de siste årene, mens det står ledige stillinger som politi. Som Men konkret, hvor mange færre byråkrater bør vi ha i dette landet? Nei, jeg tror ikke, jeg kan ikke oppleve at samfunnet har blitt så veldig mye bedre av de 1500 ekstra som har kommet siden de tok over. Så vi kan jo starte med de 1500, og så er det... Kristian Tonning Risse, er det en god idé å redusere med de 1500 nye byråkratene dere har? Jeg må bare få si at dette her tror jeg det minst troverdige jeg har hørt noensinne. Her står altså den gjengen her som er ansvarlige for, eller ikke akkurat dere da, men partiene deres i hvert fall, ansvarlige for den største eksplosjonen vi har hatt i byråkrater i Norges historien. Og nå har dere plutselig et veldig stort engasjement for å få færre byråkrater. Og så i tillegg... Nå må jeg be deg være ærlig her. I tillegg så er du, Mani, frekk nok til å stå her og liksom late som det er Erna Solberg og Siv Jensen som har ansvaret for at oljeprisen har gått ned, og at det folk i oljenæringene som har mistet jobben sine. Aldri påstått det. Det er politikk, denne regjeringen her mangler. Det ene er ansvarsfølelse, og det andre er gjennomføringsevne. Så det er på tide å ta ansvar for de over 130 000 menneskene ved å gjennomføre politikk som faktisk gjør det. Kristian Tonning Risse, hvis det gjør vi altså ikke på å gjøre det dyrere å har aldri påstått at dere har ansvar for oljeprisen på samme måte som vi aldri hadde Arbeiderpartiet hadde ansvaret for at finanskrisen rammet Norge. Men det handler om å ha politikere som tar ansvar for landet, og som har jobb med alle som sin viktigste oppgave hver eneste dag. Det har ikke denne fyren her. Kristian Tonning Risse, det altså sånn at det har blitt flere byråkrater også under denne regjeringen, i likhet med under foregående regjeringen. Hvor mange færre bør det bli? Nei, det gjør det ikke. Jeg skal være helt ærlig. Jeg ikke fornøyd med at det har blitt flere byråkrater. Men vi har altså brukt ganske mye tid på å få ned den veksten i byråkrater som var under deres regjering. Det vokste altså mange ganger fortere i alle de årene som dere satt og styrte, så var det en mye høyere vekst i byråkrater enn det er nå. Det er jo ikke sant. Jo, det er sant. Det er jo ikke sant. Det her har vi jo tall på. Det har vokst 50% fortere per dag. Det er fordi dere regner inn lærere og politimenn, og dere skal regne med det, og ikke byråkrater. Det er jo viktig arbeidsfolk som vi trenger. Hvis du mener at det er byråkrater vi skal ha bort, da er jeg uenig med deg. Vi vil ha flere lærere. Det er bedre i våre tall også. Men jeg vil ha færre byråkrater. Det har vokst fortere enn her. Men jeg må bare få si en ting. Ok. Og det er, fordi hver gang vi snakker om perspektivmeldingen, så er liksom det eneste saliggjørende svaret å kutte syketrygd. Men det det jo ikke. Jeg har en lang liste over ting jeg vil gjøre før jeg begynner å kutte i det. Hvordan skal dere kutte i landbruksbudsjettet? Nei, jeg mener ikke vi skal kutte en av Norges største næringer som har en omsetning på over 100 milliarder og sysselsatt 100 000 folk. Det mener jeg er en dårlig idé, så det ikke vil gjøre det lettere å finansiere vårt samfunn. Men integrering, flere unge i arbeidslivet, effektivisering av offentlig sektor. Men det er jo ikke kutt. Hvor kutta dine? Ja, men det er jo både et plusstykke og et minstykke, og nå forteller jeg noen av... Okay. Vi lar ordet gå videre til Andrea Sjøvold. Hvor skal dere kutte i statsbudsjettet? Altså, vi skal kutte i de skattelettene de har gitt til landets rikeste, først og fremst. Og så synes jeg det handler liksom... Ok, for det første, noe krangling på den siden. La oss stikke fingeren litt i jorda, fordi det her handler om to forskjellige kriser da. Vi har en økonomisk krise, fordi oljeprisen har gått ned, men så har vi også en svær krise, som klimakrisen, og omstillingen til det fornybare samfunnet. Og det to forskjellige kriser, så vi nødt til å kutte i penger vi pusher inn i norsk oljeindustri, i forskning kun på olje. Vi nødt til å få disse pengene over i den grønne omstillingen, eller hva pokker man skal kalle det om dagen, og
Og disse næringene vil skape de nye inntektene. Så det... Men helt konkret, har du noen kuttforslag, noen gode råd til de som sitter på Stortinget og skal gjøre opp budsjettene fram til 2025? Nei, altså, jeg tror mitt beste råd å kutte I skattelettene. Altså. Det får inn et par millioner kroner der. Ja. Lage Nøst, har du noen konkrete kuttforslag? Du sier at vi har ikke råd til alt vi driver med, men hva det vi skal prioritere vekk? Jeg må si det var veldig mye fine forslag her. Gjør noe med rentfradraget, BSU, og så synes vi skal slutte å investere I veldig sånne budsjettsprekkemotorveier på liksom 40 milliarder I hytt og pine. Og IMF, internasjonale penger, Fondet, det heter? Ja. De kom med en rapport nylig som fastslo at Norge vil subsidiere oljeindustrien med 30 milliarder kroner I året. Og så poenget da, at vi skal ikke bare levere et budsjett I balanse, men vi skal også levere en klode I balanse. Og det utregninger som viser at hvis klimakrisen spinner ut av kontroll, worst case scenario, så kommer den til å koste verden rundt 24 billioner dollar og bare... barbere vekk liksom 15% av hele globale bruttonasjonalprodukt. Og det er dyrt da. Det dyrt, folkens. Åh, klimakrise og baska dyrt. La oss kutte subsidier. Vi har vært innom flere av de forslagene dere har til kutt, selv om jeg ikke får helt det regnestykket her til å gå opp, selv om jeg legger sammen alle kuttforslagene dere har, så tror jeg fortsatt det mangler noe ut fra de utfordringene som perspektivmeldingen trekker opp. Men la oss ta en liten håndsopprekning på de forslagene dere har kommet med da, til partiprogrammer for å se hva som kan bli reell politikk I Stortinget. Jeg prøvde å notere I rekkefølge her. Ida Lindtveit, fjerne skatteklasse 2. Hvem enig I det? Ok. Kanskje et flertall på Stortinget. Fremskrittspartiets ungdom avkriminalisere flere narkotiske preparater. Hvem enig I det? Ok. Kanskje et mulig stortingsflertall for det en gang I fremtiden. Unge Høyre vil kutte sykelønnen. Hvem for det? Det ser ut til å være dagens flertallspartier hvis de får flertall. Og litt I grønne. AUF sier klart nei til oljeboring I Lofoten, Vesterålen og Senja. Hvem støtter det synet? Ok, det ser ut til å være et flertall på Stortinget mot dagens regjeringspartier. Senterungdommen mener at det viktigste blir å kutte I antall byråkrater. Hvem enig I at det en viktig sak? Ok, enstemmighet fra ungdomspartiene. Der har dere en utfordring å gå til moderpartiene med. Men byråkrater også mennesker. Sosialistisk ungdom vil fjerne... Sosialistisk ungdom vil fjerne eksamen. Hvem støtter det forslaget? Fjerne, hva det? Eksamen. Eksamen. Det får ikke så veldig bred støtte. Og så fra Grønn Ungdom noterte jeg blant annet behovsprøving av barnetrygden. Skattlegging. Skattlegging. Dobling og skattlegging. Ok, kanskje et mulig... Behovsprøving jeg enig I. Ja, behovsprøving. Det ser ut til at det flertall blant ungdomspartiene I hvert fall for det. Og Unge Venstre vil melde Norge inn I EU. Det har I hvert fall ikke flertall blant ungdomspartiene. Dette noen av de sakene vi kommer til å få høre mer om I tiden fremover, garantert I alle fall hvis ungdomspartiene vinner frem på sine moderpartiets landsmøter neste år når det valgår. Det altså 391 dager igjen for disse og lederne av moderpartiene til å kjempe om velgerne. Det blir garantert en kjempespennende, lang og intens valgkamp. Og det blir også helt sikkert ungdomspartilederdebatt her I Arendalsuka neste år.